Nesta. Det positive før, så vi gjør ingenting av det. Bare få bort med parentesen, så vi har 2a. Dermed 10. Deremot, vi har negativ 4. Som vi skal multiplisere inn til både. Så har vi negativ 4a. Så negativ 4 multiplisere med 5 er jo negativ 20. Er like med 0. Så om vi samler allting nå da, så har vi negativ 2a, subtraher med 10, er like med 0. Og så om vi adderer både ledd med 10, så har vi negativ 2a, er like med 10, dividerer vi både ledd med negativ 2, så har vi a er like med negativ 10.